Heisan folkens, välkommen tillbaka till Crash Landings. Ska vi se, nu har vi ju fått lyst upp hagen vår här i alla fall, det är ju bra. Jag tar bara plocka lite äpple och lite. Åh, sånt. Fick vi laga till din här, ja. Så vi ligger ju ganska grejt an. Det vi ska göra nu. Ska vi bara göra sån, nej. Ska vi se lite på boka vår här. Så jag tror egentligen vi må bara begynna med Under Pressure. Har vi fått några nickar lite så massa? Ska vi se, jag tror vi börjar sån. Så kör den där. Så puttar vi allt det in i där. Vi må ha mer nickel i forhold til å få til ja, dette her kan egentlig bare ligge. Har vi jern? Har vi jern? Skal vi se. Vi har en jern. Vi har 9 invar. Er det nok? Nei, det er ikke nok. Vi kan ta oss og begynne å lage det vi skal ha. Vi skal ha den. Vi skal ha deg. Så det trenger vi egentlig 7 til da. For å ha nok til å lage beina også. Greit. Da vet vi det. Så kanskje vi bare skal ta oss og se litt på Under Pressure akkurat nå. Så først og fremst så må vi ha litt jern, ja. Så vi får ta og begynne på jernet. Om vi kan få ut av det. Hadde ikke jeg en? Jo, jeg har en hammer der, ja. Skal vi se. Legg ned alt det her. Hammer opp. Så nå fikk vi 10. Nå får vi 10 fortsatt. Vi ser. Åh, det blir mer. Ja, jeg hadde jo noen, ja. Ok, da fikk ikke vi sette 100%, men det er greit. Ja. Da kan vi ta resten her. Sånn. Og sånn. Ja. Og sånn. Hva er det vi har 19 der, pluss at vi har 4 her, så vi har 26. Det er jo ganske bra. Men jeg skal ha vekk. Skal vi se. Hvis vi tar den, da har vi 3, 6, 9. Sånn blir det. Resten kan vi egentlig bare koke opp. Og så skal vi ta og lage litt dynamitt. Så vi må ha 4 sand. Sånn, og så må vi ha litt gunpowder. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, vi har plutselig fått masse nikkel her. Det er jo bra. Så skal vi ha den der, vi skal ha... Så har vi TNT. Og så må vi ha en lever og... For å sette igång den TNT-en vår. Sånn. Tror rett og slett jeg bare skal ta deg der i. Her har vi 6 stykk. Er det nok i forhold til dine? Nei, vi må ha 8. Ok. Så vi får vente på en til. Så tror jeg vi skal bare koke opp en charcoal til, faktisk. For når vi først skal sprenge, så er det greit å sprenge hele sulamitten.
alt vi skal sprenge. Har jeg laget i stia her? Nei, det har jeg ikke. Ok, skal vi se. Tar 8 vi, så skal vi ta og... Sånn. Det blir bare 3 stier. Det er nok. Så hvis vi nå setter den der og deg der, skal vi i hvert fall få litt til. Så skal vi ta ned bladet her og kutte ned tre imens. Preparations. Glemmer bare at vi skal begynne med litt mer automatisering. Og ikke minst til at vi skal til byen. Eller glergru meg. Blir det vel egentlig. For akkurat det med byen, det... Det er ikke alltid like bra. Da legger vi an her. Putter den der vi. Kan du bare ta den nyckeln vi har akkurat nå og lage til... Faktisk, jeg tror det skal være nok nikkel til at vi kan lage til det vi trenger. For å få siste armor piece-en. Skal vi se, 21, det er ikke nok. Det er det nok, altså. Vi skal ta og lage litt flere kull vi. Nå har vi 16 stykker der. Ja, vi tar oss og sprenger det. Har vi med oss henglæreren? Ja, det har vi. Så kan vi ta oss og ta en liten tur bort her en plass. Sånn. Det er vi litt vekk ifra. Her skal vi ta og... Vi skal ta putte... Skal vi se. Hvis vi er sånn vi... Så legger vi... Skal vi se. Setter vi dynamitten her. Der. Setter vi den der. Så tar vi og hiver deg ned der. Så setter vi fyr på greiene. Så er det sola på å gå ned også, ja. Det går meget bra. Så da har vi fått noe compressed. Å nei, glemte jeg å manual detect. Det gikk. Yes. Ok, vi må bare komme oss tilbake igjen inn i sikkerhet nå. Før ting begynner å spåne her ute. Noe der gjør ganske raskt, tror jeg. Sånn, skal vi bare fly inn igjen i basen her. Der. Så da kan vi i hvert fall claime den her. Så får vi 16 compressed iron til. Eller så har vi 4 her, ja, flott. Så da kan vi ta og kjøre i gang resten der. Skal vi se, klarer vi å få knekt denne her ned til det vi trenger før den kålen er brent opp. Sånn, det gjorde vi. Det er godt.
Oi, vi har ju mig där. Ah. Kryper inte det jag in då. Så ska vi ta och köra... Ja, vi ska ta nicklar nog. Ja. Stämmer det? Döst, döst. Här är det... Ja, jag har fortsatt lite igen. Det är bra. Sju, åtta styck där då. Så hvis vi tar dig åtta och bara putta här så begynner vi att... Vi ska se, vi ska ta putten sån. Bara grinda lite här upp. För sju vi tränger, ja. Trenger vel egentlig bare to til her, tror jeg, hvis jeg ikke tenker helt feil. Men vi har jo en del her. Ska vi bara laga en liten pinne så vi kan hive in. Sån. Ska vi grind upp allt den. Jag tror vi bara hive in resten här. Sån. Ska vi se vad vi får till. Skal vi ha tid her, ja. Hadde jeg? Ja, jeg har masse døst her til den andre ferdig. Ja, ah, det er flott. Det liker jeg. Liker jeg. Fire. Ok, da er vi ferdig. Så hvis vi da gjør sånn, og så gjør vi sånn, så er vi 15 stykker. Det er nice. Sånn. Da skal jeg få lov til å bare trives der, skal jeg ikke si. Så ser jeg det at vi må sette i gang han her også. Så vi må ha mer kull. Vi kan bruke den her da. Sette den inn her. Vi har fylt den i hvert fall. Vi får i hvert fall fylt den litt mer. Da. Så då ser det faktiskt faretruende snart ut till att vi ska fly mot byen. Jag tror inte det blir i din episode, jag tror det blir i nästa. Där har vi nog till en buksa. Då har vi det. Då var det väl egentligen, jag hade ju tänkt att bygga den också, men... Vi har nog gold sunset. Vi tränger egentligen mer string. Har vi en silkworm? Somewhere. Ska vi se. För visst jag brukar den här till att få en silkworm och så ja, starvar jag också.
Ska vi se. Not eaten recently. Vi tar och lagar lite suppe vi. Ah, den är eaten twice. Den då. Ja, då tar vi den. Spider-Eye soup. Så ska vi bruka krucken här vi. Så vi får oss en silkworm. Så vi kan laga lite mer string av. Spider. Au! Det var en silkworm. Yes! Då ska vi fyra ner det här. Plante ett nytt ett. Bone meal. Kom an. Yes. Och silkworm. Ska vi få oss lite mer så att vi kan laga till den. Ska vi se. Visst är jag sann faktiskt. Då ska vi få mer, eller vi ska få oss ull faktiskt. Ull. Jag tycker att laga en golden bag of holding. För den är meget, meget grej att ha med sig. Så vi kan lägga det upp. Detta här kan på plats. Det här. Jag har ju lite ull här nu då. Kom igjen, ska vi se. Fyra magasin, är det nok? Ja, jag tror det ska vara nok alltså. Ska vi lägga det upp där. Hva går det här? Är det tomt nästan? Ja, inte långt ifrån. Ska vi fyra dig dit. Det är 6 stycken, ja det är bra. Vi hiver i alla fall 3. Nej, vi hiver 4 in där. Så då kan vi ta disse. Ska vi ta så ta ett quest till, jag lurer på. Jag vet inte, det kan vara att jag må göra mer här. Nej, jag tror det är den där jag må göra mer på. Så vi ska laga oss någon pressure tubes. Sån. Oh. Ja, jag må göra mer. Ja. Air compressor och ting och tang. Jag huskar inte helt. Hur då var det air compressorn då? Då är det väl bara att söka. Det var sån det ja. Så är det en furnace. Där. Där. Och så är det. Lightning plant seeds. Där tränger vi. Det är inte alltid lika lätt att få tag i heller, så och den pressure gaugen, den är enkel att fixa. Har vi fått massor med guld. Ja, då är det inte något problem att fixa upp i den. Varför lagde jag coal? Jag sitter här med 41 coal. Oh my god. Ja ja. Så är det. Fyrde sig in där. Nå har vi i hvert fall fått laget det. Det er 7 stykker der, ja. Så da tenker jeg at jeg tror rett og slett at vi skal avslutte episoden her, jeg da. Og så skal jeg bare la dette treet her få
samle seg ihop, sånn at vi får en haug med string, sånn at vi kan lage den golden bag of holding. Jeg kommer til å samle inn stringen mest sannsynlig til neste gang, sånn at vi bare lager baggen når vi begynner, og så tar vi og flyr til byen. For nå er det ganske long time coming at vi skal dit. Så jeg vil bare si tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden. Og jeg håper dere likte den. Og nå har vi begynt å tulle seg her. Og så hvis dere lurer på noe, så send meg en melding eller en kommentar. Og hvis dere likte episoden, så gi meg gjerne en like. Og hvis dere ikke har abonnert på kanalen enda, så setter jeg veldig stor pris på det også. Og ja. Egentlig, det var vel det. Så dere får ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Så snakkes vi på. Ha det bra!